morgonklubbens festmarkering. Juhu! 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 Det går jo aldri for de runde tallene som regel, da, og heller ikke for helt vanlige ting innimellom. Vi skal feire en FN-dag i dag, som ble vedtatt at dette skulle markeres hver dag, og det skulle skje etter 31. oktober 2003. Og det er FNs rett og slett korrupsjonsdag. For å bekjempe da, vel å merke. Ja, det vil jeg tro. Men det... For eller mot, vi kjører debatt. Ja. Men det er jo selvfølgelig noen, det er jo det de ikke ser FN da, og generalforsamlingen, at det er jo selvfølgelig mange som er for, og de er i belastede kriminelle miljøer, ja. Og kanskje det mest kjente, er litt klipp herfra. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Noen venner av meg jobbet ned på Cecilia for noen år siden, og der skulle de spille inn en film, en dansefilm, og hadde med hele crewen ned, som man jo har, de kom fra London, og de fotograferne, og de kunne rett og slett bare ta ferie, for da var det italienske folk som mafian bestemte at skulle jobbe på den filmen. Ja, så da fikk de fri, bortsett fra de utøvende kunstnerne. Korrupsjon kan være så mangt, det kan være en liten bestikkelse for å få til noe mer utover hva en avtale ville være. Ja. Og hva skal vi si om korrupsjon i Norge? Fordi vi har vært litt, sånn, litt naive på det området også. Nei, det skjer jo ikke i Norge. Ah, det har det vært masse. Ja. Det har det vært masse. Men ikke i den størrelsesorden som er i utlandet. Det nei, er det ikke. Nei, men vi har hatt noen vannverk, og vi har hatt Unibus, og vi har hatt en del ting som har dukket opp. Men Eva Jolie da, som skulle på en måte, hun var jo det store, skulle komme inn i norske verden. Brettet opp armene. Ja. Men var det, kunne hun krediteres noen ting egentlig? Kanskje ikke her hjemme så mye som i utlandet? Nei, men det var det jeg tenkte på. Elf-skandalen og sånt. Jeg tenker ikke på det, for det var jo en fantastisk opprulling som var helt unik, men jeg tenker på i Norge. Ikke helt. Ja, men hva Vara var inne på, var det ikke noe PST? Nei, ja. Kanskje jeg skødder. Ja, jeg tror du skødder nå. Ja, PST. Men det var godt ment. Det var godt ment. Tanken var god. Men når det gjelder korrupsjon, så må vi alltid mimre litt over dette med mafian, og jeg setter på litt mafiamusikk her. Men det finnes vel sikkert noen bygder i Norge som har noen som bestemmer, og så er det fetteren som sitter på gården ved siden av som... Men hvor stort må det være før man kaller det korrupsjon? Når det er det bare en bitteliten... En oppmerksomhet? Ja, når går det over til å bli et eller annet du føler at ikke du kan si nei til av egen... fare for livet, holdt jeg på seg. Ja. Dette er sikkert foreldre, så jeg kan jo fortelle det nå, men det var jo noen som, da vi drev verste da, så var det noen som fikk en liten oppmerksomhet i form av noen flytende. Fordi, ja, de brakte jo mye arbeid til bedriften. Og så fikk de brennvin. Det var to brødre, ja. Og vi hadde mest med han ene å gjøre. Okay. Men så var han dårlig en dag, så vi ga det til han andre. Ja. Og da fikk vi beskjed to der etter, dette var midt på en onsdag, ja. Så sier jeg, det er veldig hyggelig med brennvinnet, men husk på dette en annen gang. Ikke gi bror min noe midt i vik. Korrupsjon kan være så mangt. Det er i hvert fall FNs anti-korrupsjon. Korrupsjonsdag i dag. Korrupsjon. Dette er morgenklubben med lovende ko på Radio Norge. God morgen. Er det Creedence? Korrupsjon? Nei, jeg sa jo ikke det. Det er jo bare en festmarkering på en litt rar dag. Ja, det er det. Anti-korrupsjonsdagen, ja. Som vi har feiret. Ja.